Takk for det, president. I oktober 2009 hadde jeg gleden av å sitte og høre en debatt i Sikkerhetsrådet om denne problemstillingen. Og da sa Hillary Clinton noe som jeg beit meg merke i, og som jeg har brukt i mange sammenhenger etterpå. Hun mente at det fantes ingen unnskyldning for vold mot kvinner. Hun sa «It's not cultural, it's criminal». Og det er helt riktig. Det finnes ingen unnskyldning for vold mot kvinner, uansett om det er i fredelige eller konfliktfylte situasjoner. Det er 10 år siden resolusjon 1325 om kvinners rolle i krig og konflikt ble vedtatt av et enstemmig sikkerhetsråd 31. oktober 2000. Og det er på tide å gjøre opp status og diskutere hva som har blitt gjort til nå, og hvordan vi kan styrke implementeringen av resolusjonen fremover. Jeg tror det er viktig bare det at vi har denne debatten i en norsk nasjonalforsamling, fordi det sender et viktig signal til andre land også. 1325 var en milepæl i arbeidet med vold mot kvinner. En viktig problemstilling er det jo, og det vet vi jo fra tidligere også, men som kanskje har økt i aktualitet de senere årene. Den nederlandske generalmajoren Patrick Commert har sagt at det er blitt farligere å være kvinne enn å være soldat i konfliktområder. Bakgrunnen for resolusjon 1325 var borgerkrigene på 90-tallet. Det 20. århundret så en gradvis forvitring av krigens regler. Mens i første verdenskrig var soldatene som var de mest utsatte og utgjorde det store flertall av drepte, var forholdet omvendt i Rwanda, Afghanistan, Kongo og Balkan på 90-tallet. De fleste drepte var sivile, og i særdeleshet var de kvinner. I de etniske konfliktene som karakteriserte 90-tallet, så var kvinner spesielt sårbare, og blant annet ble voldtekt tatt i bruk som et våpen. Som en konsekvens av det virkelighetsbildet vi så, ble 1325 vedtatt av Sikkerhetsrådet i oktober 2000. Det var et stort apparat i sving for å få resolusjonen vedtatt. Det var den første resolusjonen som direkte tok for seg kvinners rolle i konflikter og krigsherjede områder. Norge har vært en pådriver i den prosessen, og var også et av få land som deltok i seminaret som ledet opp mot resolusjonen i Sikkerhetsrådet. Jeg vil anerkjenne den jobben både denne og tidligere regjeringer har gjort på dette feltet, både gjennom handlingsplanen som kom i 2006, den nye handlingsplanen som kommer på torsdag, og det viser at Norge og vekslende regjeringer ønsker å ta denne problemstillingen på alvor. Norge har mye å bidra med i den sammenhengen. Vi har ressursene som er nødvendige for å gjøre en forskjell. Resolusjon 1325 uttrykker en bekymring for at kvinner er disproporsjonalt berørt av krig og konflikt. Det bekrefter den sentrale rollen kvinner har i å forhindre og løse konflikter og i å bygge fredsprosesser. Den ber om at kvinner skal få en likeverdig rolle i fredsprosessene. Og den krever beskyttelse av kvinners menneskerettigheter under konflikter og som flyktninger i konfliktsituasjoner. Den integrerer et kjønnsperspektiv i fredsbygging, inkludert i fredsbevaring. Men en resolusjon i seg selv løser ingenting, uansett hvor velformulert den er. Det den gjør er å belyse de spesielle utfordringene som kvinner står overfor i krig og konflikt, og på de stedene hvor lov og rett bryter sammen. Og den hjelper til med å belyse problemet med seksualisert vold, og den har hjulpet med å ta opp følsomme temaer som for eksempel FNs egne fredsbevarende styrker og deres agering, særlig i Kongo. Men det viktigste ligger ikke i formuleringene, det ligger i implementeringen. Så hvor langt har vi kommet 10 år senere? Dessverre er det ingenting som tyder på at resolusjonen har blitt mindre aktuell i årene som har gått. Kvinner fortsetter å bli utsatt for grove overgrep og seksualisert vold i krigssoner, som for eksempel i Kongo og i Darfur. Borgerkrig og etniske konflikter i for eksempel Afghanistan og Irak har i stor grad gått utover kvinner, spesielt i et område som Afghanistan, der Taliban herjer. Vi ser at kvinner er de første til å lide på steder der lov og orden bryter sammen, og det har vi også sett i Haiti etter jordskjelvet. Ikke en åpenbar konflikt- og krigssituasjon, men likevel et sted hvor lov og rett bryter sammen, og hvor kvinner i stor grad lider. Det er med andre ord fortsatt sterke og store utfordringer, selv 10 år etter at resolusjonen ble vedtatt. Det er også et blandet bilde vi ser.
Det i større grad enn for 10 år siden fokus på kvinners rolle som ofre for krig og konflikt, og mye større fokus på seksualisert vold. Og dette har etter min oppfatning resolusjon 1325 i alle fall delvis en del av æren for. Hvis vi går til Afghanistan og bruker det som et eksempel, så det en god case-studie for resolusjon 1325. Et krigsherjet land, der vestlige land, Norge inkludert, betydelig involvert. Under Taliban-styret mellom 1996 og 2001 var det antageligvis det mest kvinnefiendtlige landet i verden. Det nåværende regimet på tross av sine mangler, på mange områder bedre, men på andre områder like ille. Likestilling mellom kjønnene garantert i grunnloven, men også der spørsmålet hvordan det implementeres. Og det noen grunnleggende strukturer og problemer som vedvarer. Hvordan beskytter man kvinners rettigheter i et dypt konservativt land som Afghanistan? Hvordan implementerer man en resolusjon som 1325 i den konteksten? Og hvordan kan kvinners rettigheter i en situasjon der konflikten med Taliban intensiveres, fortsatt ivaretas? Det ingen enkle svar på disse spørsmålene, og beskyttelse av kvinner i Afghanistan har vært nært knyttet opp til å forbedre sikkerhetssituasjonen generelt. Enhver fredsprosess skal lede til en varig fred i Afghanistan, og den må inkludere Afghanistans kvinner. Det mange kompromisser som må gjøres for å finne en løsning på de problemene, men det kan ikke innebære et kompromiss om kvinners sikkerhet. Som Alain Leroux, leder av FNs fredsbevarende operasjoner, har sagt, det ingen overdrivelse å si at de siste årene etter vedtakelsen av resolusjon 1325, så har resolusjonen endret måten vi tenker fredsbevarende operasjoner på. Og la meg nevne noen områder der det viktig å komme videre. Kvinners lederskap når det gjelder fredsbevaring. Det svært få kvinner som deltar i fredsbevaring i dag. Man må prioritere konsistente rapporteringsmekanismer og også strukturer for lederskap. Øke antall uniformerte kvinner i fredsbevaring. Der målet til FN å øke det med 50%. Det kan virke langt unna. Men det har også aldri vært en kvinnelig spesialutsending fra FN, til tross for at antallet kvinnelige ledere i felt i fredsbevarende operasjoner øker. Og kvinners rolle har ikke alltid blitt ivaretatt i situasjonene, fordi at kvinner ikke har vært med fra starten, for eksempel i fredsforhandlinger. Det et viktig mål å øke antall kvinner som deltar på ledernivå, blant annet i fredsforhandlinger, og der målet å øke antallet kvinner fra 15 til 30%. Det bare slik kvinners rettigheter kan ivaretas også etter konflikt. Samfunn som i en situasjon der konflikten har roet seg, og man skal begynne å bygge et samfunn igjen, sårbare. Og det kan aldri bygges uten kvinners deltakelse.